Hvordan opplevde du å sitte her i retten og forklare deg der? Nei, altså det er jo ikke like hyggelig å ha en ulveflokk som dere rundt meg, som stikker kamera i ryggen på meg og går rundt meg, men dette var jo en del av det jeg la til grunn når jeg sa nei til å spille kort med om til stillepenger med Jannik Nilsen, så det er bare sånn der. Røkke, hvis alle påstandene fra Jannik er grunnløse, hvorfor stilte du på flere møter med ham på advokatkontoret? Det hvis du hører, det var da tre møter. Møte nummer tre, hvor jeg sa absolutt nei. Møte nummer en var på oppfordring av Arild Holden, hvor jeg hørte hva han hadde å si. Og når folk kom med så grove påstander, men hvis du hadde tenkt deg litt om, og hvis noen hadde kommet med grove påstander med deg, så jeg ser det helt naturlig at jeg... Da hadde jeg bare avvist det hele. Hvorfor gjør ikke du det på allerede til første møte? Jeg har sagt det hele tiden. Jeg hørte hva han hadde å si, var basert på oppfordring fra Arild Holden. Hørte hva han sa, forstod hvilke trusler han ville komme, forstod hvilke spørsmål du ville stille, som ukritisk fremstille det. Det er liksom ingen, de har ingen reell rettslig beskyttelse eller, i det hele tatt. Hvorfor gikk du til politiet da? Tror jeg er greit. Jeg bare går. Takk skal du ha. Men for å si det sånn, gjerne her er vitt. Ja, vi står Røkke nå forlater rettssalen etter forklaringen sin i dag. Hvordan opplevde du den seansen? Først så ble han ført ut bakveien, og som han ble ført inn på pauserommet her, alle pausene, som er litt spesielt når det er vitne og fornærmet i en sak. Men Røkke er veldig profilert, og han var åpenbart ikke helt komfortabel med dette. Han likte det ikke, og vi stoppet han i trappa, hadde Press-Norge rundt seg med kameraer og mikrofoner, og han sa at han åpenbart syntes dette var ubehagelig. Etter å ha hørt begge forklaringene, så må vi konkludere med at de spriker veldig. Røkke nekter for nesten all kontakt som Iversen påstår at de har hatt. Han nekter for at det er vekslet penger, nekter for at de har hatt et samarbeidsforhold, og nekter også, ikke overraskende, på at de vildeste påstandene om at Iversen har kommet med tilbud om 100 millioner kroner for at Iversen skulle fjerne Tromsdalen. Nei, Iversen på sin side mener at de har hatt et langvarig samarbeidsforhold, at det har blitt vekslet penger flere steder i utlandet, og at de har hatt da mye kontakt i de siste 20 årene. Er det noe her som samsvarer i det hele tatt? Ja, de er ganske enige om hvordan den ene millionsummen, eller millionbeløpet, som tiltalt er tiltalt for å ha presset ut av Kjell Inge Røkke, hvordan det kom på bordet, og det var da i et møte de hadde, hvor da Iversen la en kortstopp på bordet, med både noen årstall og noen millionsummer på, hvor Røkke kunne trekke da disse ulike kortene for å finne ut hvor mye penger han skulle betale tiltalte Iversen, som et tilbud mot at Iversen ikke skulle komme med ufordelaktige opplysninger til offentligheten og pressen.